spiste banan for første gang i dag. Du skjønner det. Jeg våkna nettopp. Ta en klokka. Nå er jeg snart sju. Ja, morgenstund har gullet munnen. Må prøve å sove igjen. Banan! Kompis, banan! Det går ikke. Banan! Man står opp og venter seg frokost. Hallo, broder. Det går. Neste samtale, et kvarter senere. Ja, det er bra å ha gulpet litt, men ellers er det ikke gulpet. 10 minutter går. Katte, hvor du går? Katte! Hvor du går?